Vi skal ta en titt på jeger- og sankersamfunnet, og her skal vi se på noen sentrale kjennetegn, og så kommer jeg til å si bitte litt om bærekraft. Aller først så må vi være klar over at vi kaller det for jeger- og sankersamfunnet, men det fantes ikke ett jeger- og sankersamfunn, men veldig mange. Så bare vær obs på at det var variasjon og forskjeller mellom dem for de tingene som vi skal se på. Om du lurer på hvor vi er i historien, så snakker vi her om forhistorisk tid, fram til ca. 10 000 år før vår tid. Da starter vi med kjennetegn, og her skal jeg dele det inn i to deler. Først skal vi se på kjennetegn som angår matsanking, og så skal vi se på noen kjennetegn som handler om levekår. For matsanking så er det særlig fem punkter som vi bør vite. Det første er at man i jeger- og sankersamfunn, som jo navnet hinter om, så drev man med jakt. Mennesket er jo hverken det raskeste eller det sterkeste dyret, men vår evne til å innovere, kommunisere og samarbeide gjorde at det var få dyr som var for stor eller for farlige til å kunne bli jakta på. I tillegg til jakt så er det kanskje heller ikke noe sjokk at man drev med sanking. Sanking var en veldig viktig del av kostholdet til menneskene i forhistorisk tid, og det kunne være bær, nøtter, frukt, sopp, frø eller andre plantevekster i naturen. Og punkt 1 og 2 fører oss over til det tredje kjennetegnet, som var at man hadde et veldig variert kosthold. Og i tillegg så brukte man relativt få arbeidstimer om dagen på å skaffe seg mat. Det avhengte jo av hvor god mattilgangen var, men i snitt så trengte ikke hver person å bruke mer enn et par, tre, kanskje fire timer om dagen på å sanke eller jakte nok mat til seg selv og sin egen gruppe. Det siste punktet er at man i jeger- og sankersamfunnet var veldig tilpasningsdyktig. Om man gikk tom for én matkilde, så var det mange andre alternativer. Om det var få dyr å jakte på, så kunne man høste mer. Om et område hadde få ressurser, så kunne man flytte på seg til et bedre område. Man hadde altså mange bein å stå på. Ok, så det er fem kjennetegn på matsanking, og så skal jeg gi noen kjennetegn som handler om levekår. Og her så er det også fem ting. Det første er at man i jeger- og sankersamfunnet levde nomadisk, som jeg kom litt inn på, og som betyr at man flytter på seg, og at man ikke bor på bare én plass. Mattilgangen kunne jo variere, enten på grunn av årstider eller fordi dyr flytta på seg, så da var man avhengig av å flytte dit som det var mat å finne. Det andre kjennetegnet var at de levde i små grupper. Det var en lav befolkningsvekst, og hvis en menneskegruppe ble for stor, så var det vanskelig å finne nok mat til hele gruppa. Vanligvis så var man ikke mer enn 40-50 stykk i en gruppe, og de største gruppene var nok ikke på mer enn 100 mennesker. Det tredje kjennetegnet som angår levekår, var at man hadde et veldig nært forhold til naturen. Og det er jo kanskje ikke så rart, man bodde jo i og var avhengig av naturen. Man brukte stein, tre og animalske produkter, altså dyreprodukter, man var avhengig av vær og dyrs flyttemønster, og man hadde ulike typer naturreligioner, som en slags samlebetegnelse på ulike trosretninger hvor dyreliv og naturen ofte er åndelige størrelser. Naturen var veldig viktig, nettopp fordi man var så avhengig av den. Det fjerde kjennetegnet er at jeger- og sankersamfunnet var ganske egalitært. Altså, det var en ganske jevn maktfordeling. Her fantes det jo forskjeller fra samfunn til samfunn, men i hovedsak så er det få eksempler som tyder på at noen hadde stor makt over andre. Og kanskje dette hadde noe med måten man skaffet seg mat på. Det var ikke én person som kontrollerte mattilgangen, men hele gruppa måtte bidra på forskjellige måter for å holde gruppa i live. Det kommer du kanskje til å legge merke til senere med jordbruksrevolusjonen, at den som kontrollerer mattilgangen, også får mer makt. Det femte og siste kjennetegnet er at man i jeger- og sankersamfunnet hadde et allsidig kunnskapsnivå. Mennesker var såkalte generalister, og det betyr at hver person hadde en bred kunnskap og kompetanse på flere felter. Noen var jo kanskje flinkere enn andre på enkelte ting, men generelt sett så måtte man ha et stort utvalg av ferdigheter om man skulle overleve. Man måtte vite hvordan man skulle spore og ta livet av byttedyr, hvordan man skulle slakte og preservere kjøtt, hvilke bær som var trygg å spise og hvilke som var giftig, hvordan man skulle lese værtegn, osv. osv. Om disse tingene hadde vært spesialiserte arbeidsoppgaver, f.eks. at én i gruppa tok seg av slakting, da hadde jo resten av gruppa vært utsatt om den personen skulle omkomme. Vi må huske på at dette var snakk om veldig små grupper, så man var jo utsatt. Så det var noen kjennetegn om levekår og matsanking. Og så skal jeg si bitte litt om bærekraft. Det er jo en del som mener at jeger- og sankersamfunnet er den mest harmoniske og levedyktige fasen i menneskehetens historie. Og det er jo kanskje forståelig. Vi har jo sett at man hadde få arbeidstimer om dagen, en jevn maktfordeling og
og en fantastisk evne til å leve i pakt med naturen. Alt virker jo veldig fint, men det er et par ting som taler imot denne forestillingen. For det første så er jakt og sanking veldig arealkrevende. Man trenger altså mye plass. Det er beregnet at hvis hele Norge skulle vært befolket av bare jegere og sankere, så hadde det kun vært nok mat til rundt 20 000 mennesker. Altså en brøkdel av det vi har i dag. Dette tallet går opp når vi inkluderer kystfiske, men det er likevel et eksempel på hvor arealkrevende jakt og sanking faktisk er. I tillegg ser man mange eksempler på masseutryddelse av dyr. Dit hvor mennesker har flyttet på seg, har veldig mye av den såkalte megafaunaen, altså de store dyreartene, forsvunnet. Dette skjedde i Amerika, i Australia og i Asia og Europa. Noe av dette skyldtes nok klimaendringer, men det er ikke tvil om at mennesker har bidratt til at veldig mange dyr har blitt utryddet på grunn av overjakt. Og det gikk jo også ut over senere generasjoner sine behov. Og denne overjakten har sannsynligvis bidratt til, i større eller mindre grad, til at man etter hvert begynte å starte med jordbruk, nettopp fordi det ble færre dyr å jakte på. Så det var noen kjennetegn på jeger- og sankersamfunnet, og her får du en oppsummering.